Det er Norges beste Pixelmon-spiller. Bevis. Trenger ikke. Det er ingen andre som driver og spiller akkurat nå, i dette øyeblikk. Så med det, så gjør det meg automatisk til den beste. Og for at noen skal kunne ta min spot som beste, så må de battle meg. Første gang på mange år, så har jeg faktisk byttet skin på Minecraft. What? What? Alright. Jeg har, som sagt, byttet skin. What? Oi. Jeg har byttet skin. What? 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 Crazy. I know. I know. Det skin jeg hadde før, har jeg hatt siden jeg spilte på PlayStation 3 tilbake i sånn 2012. Yeah. I forrige episode så ble det kuttet av litt brått, bare fordi jeg måtte få ut videoen ganske kjapt, og da ble det bare kuttet ut. Så det vi har gjort er at vi har trent opp til her. Jeg kan jo legge til videoklippet at vi står bortpå der. Jeg døde til og med. Ikke spør hvorfor. Da får ikke dere vite det heller. Så enkelt er det. Alright. Jeg har ikke en plan for i dag. Jeg tenkte bare vi kunne kanskje trene opp noen andre Pokémon. Eller skal vi gå rundt og lete etter bedre? Vi ser nå. Nå har vi to ferdigutviklet starter Pokémon. Grass-typer. Og vi har Charizard. Snart blir de også levelet opp. Vi kan få Gengar. Wow. Vi har en Pikachu. Ghastly. Jeg fanget rett før liksom jeg avsluttet sist på video. Starly vet jeg ikke om dere så, men jeg var som vanndam. Det var grunnen til at jeg kunne vise dere på meg. Som du kan se her, så gikk jeg hit, og der fant jeg en nether portal. Ødelagt den. Så drev jeg battle alle vanntyper som var der. Utenom det så drev jeg bare fløy litt rundt. Det var vel egentlig bare det. Ser det som at jeg fant en annen village. Den er rett oppi her. Oi, nå er det natt. Har vi fortsatt seng borte? Oi. Vi ble angrepet. Nei. Det er godt kul. Charizard, go. Flamethrower. Alright. Vi bare prøver å sove, I guess. Hvis jeg da har vært borti her. Det kan hende at det er veldig høyt. Det vet jeg ikke. Sorry for det. Vi har vært den veien. Så vi kan prøve å fly rett frem her. Charizard. En ting. Oi. Nå ga jeg han en sånn Hellberry. Det var en måte å. Nei. Det var nesten så jeg døde. Jeg var så close til å dø. Jeg var kjempenær ved å dø. Fordi jeg drev også på keybinds, så fant jeg ut at på Pixelmon, så kan jeg trykke på H, så hoverer han. Og på C, så går han nedover. Men han går sånn rart ned. Det er helt merkelig. Ikke helt fan av det, liksom. Men det går. Her er en ny biome. Hva er det den heter da? Cherry Grove. Bro. Medaush. Det er jo fine trær, men jeg vet ikke om det er noe spesielle Pokémon her. Er det noe bra Pokémon her da? Driver ser oppe i hjørnet. Kan ikke se noen akkurat nå. Det var mange milktanks. Det er så stygt måten man går ned på. Er det ingenting nede i vannet her, liksom? Der begynner det å spanne inn. Og fly lavere. Hallo? Du er over vannet. What do you mean? Jeg innser noe jeg skulle tatt med Gyarados. Hvordan enn du vil si det.
Det er mange som sier det forskjellig. Jeg blir forvirret, ok? Selv om jeg er best i det spillet her. Selvfølgelig. Alright. We are on the go. Nå har jeg egentlig messet opp litt, fordi ganske langt tilbake, og jeg har ikke med en sånn waste though. Og som vi vet, så er det juks å bruke teleport til waypoint, som er de her, liksom. Åh! Shipwreck. Jeg drukner! Åh! Nei, of course not. Fordi... Nei, selvfølgelig ikke. Fordi... Jeg dør ikke på sånne dumme måter. De her kan vi selge for ganske bra pris, tror jeg. Wow! En ting jeg ser er at jeg ikke har med backpacken fra forrige... verden, liksom. Men det går bra, da. Jeg trengte ikke den uansett, det her. Alright. Jeg vil bare ha mappet, så er jeg fornøyd. Resten kan vi bare la ligge. Alright. Jeg vet ikke om det er hit vi skal, men... Det er jo sånn ødelagt portal her, som vi kan sjekke ut først. Wow! Er det noe bra her da? Er det noe bra? Er det noe bra? Hvor er kista? Der. Flame Orb. Jeg vet ikke hvilken som... Jeg vet det er noen Pokémon som ikke blir effektet av burn og sånn. Så jeg lurer på om det hadde vært bra til de. Snart full gull items. Alright, vi kan fighte deg. Let's go! En gang til. Ok. Gullblokka bryr jeg meg ikke noe om akkurat nå. Slowbro, faktisk. Skal vi se, kan jeg zoome inn på denne appen? Ja. Nice. Det er mye bedre, fordi det var vanskelig å se når det var så langt unna. Men, det går helt fint. Det går helt fint. Jeg er som sagt best. Det er det videoen kommer til å hete. Jeg er best i Pixelmon. Sjekk på mappet om det er noe bra i nærheten. Ikke som jeg kan se. Da går det bra. Alright, og da tar vi en pokeball. Come on, let's go. Yay! We did it. Well, it's one for the money. Nå, det her er ganske nytt igjen. Bruk facecam på video. Eller, ikke nytt egentlig. Jeg brukte jo tilbake i 2019-2020. Så brukte jeg facecam. Men det her er første gang jeg bruker det på denne måten. Jeg filmer med et annet program. Og så filmer jeg gameplay for seg selv. Eneste jeg ikke gjør enda er å bare capture lyden fra mikken på egen. Jeg føler det blir litt mye igjen, kanskje. Men det har egentlig ikke så mye å si. For jeg kan bare attache alt til samme... Jeg vet ikke hvor interessant det er for dere å vite, liksom. Men, det er sånn jeg gjør det nå. Er det en village i nærheten, kanskje? Oi. Det er en sånn der ultra-space-greie. I den første serien med Pixelmon, så joinet jeg en sånn server. Og når jeg skulle avslutte, så gikk jeg inn i den. Jeg vet ikke om de videoene fortsatt er oppe på kanalen. Litt usikker. Ja da. Nei, vent, det er ikke en sånn greie. What? En kirke? What? Statue av en sånn legendary, tror jeg. Wow, so rara. Den får jeg hele tiden på Pokémon Go. Det er så annoying. Jeg bruker en shiny Crobat å gå rundt med akkurat nå. Fordi jeg prøver å utvikle den.
Og jeg ser hele tiden liksom samme Pokémon overalt, og så bare, ah. Fordi jeg kan se den her shiny liksom, og så er det noen, wow, en shiny. Bare, but wait, it was Aurora all the time. Alright, er det noe vi kan få tak i her da? Ja, det så jo ikke ut som at, var det ull her? Vanlig ull? Nice. Var det craft table? Ja. Det var jo bare en sånn. Nice! Steng hype. Bare lager vi en steng, sånn at vi kan sove over natta. Fordi det er kjedelig å drive og fly rundt på natta. Det hadde vært spennende om det hadde vært en legendary spawn igjen. Tenk at det var første episode. Første dagen omtrent. Og etter det så har det ikke vært. What? What? Som Pokestop-greier. Wow. Iron kan vi beholde. Stemmer det? Jeg var egentlig en sånn der ravine-greie. Nei, en vanlig hule. At this point så skulle jeg hatt en sånn der Pokemon man utvikler ved sånn der. Oi. Vi har faktisk vært innom kartet. Jeg glemte helt av kartet. Men, oh what? Jeg så ikke det i sted. Var det alltid den der? Hæ? Det er vel ikke folk her, var det? Fordi det er jo ikke vanlig Minecraft mobs og sånn. De burde gjort det om til en sånn gym eller noe. Burde vært noe i hvert fall. Vel, vi kan gå og sjekke ut hva som er i kista på toppen. Crossbow. Fistplate. Ikke det sånn Arceus-plate? Arceus, Arceus. Samme det. Ingen bryr seg. Oi. Hvorfor har jeg tre stages og en pickaxe? Helt unødvendig. Men det var kanskje med vilje. Fordi, som sagt, jeg er best. Men jeg er ikke best i Minecraft, jeg er best i Pixelmon. Det er to forskjellige ting, det. Nå, hvis du skal spille Minecraft, og må hoppe ned et megahull, et sånt dødshull, ikke hopp der det ikke er vann. Det er dum. Aim for the water. Da er det den store gravedagen. Jeg burde laget meg en spade. Goddammit. Jeg vet ikke hvordan man finner det på sånn der speedrun-metode. Hva er det? Nice. Give it a good hope. Fine, vi kan vel sove, så at vi får plass til mer ting. Plass til mer ting? Så at vi kan se. Mente jeg egentlig. Jeg mente å si at vi skulle sove. Og så skulle jeg lage en kiste. Men så endte jeg opp med å si at vi må sove sånn at vi får plass til mer ting. Which makes sense. Og det er enda en båt der. Alright guys. Da skal jeg bare grave opp hele stranda dere. Så deal with it. Hey! Skulle lage en spade med en gang. What? Diamonds, iron, platinum, og TNT. Jeg skulle faktisk ha laget en spade med en gang. Skulle det at det hjelper egentlig? Fordi hadde jeg gravd bittelitt til, så hadde jeg funnet. Men, nå har vi noe diamonds. Oh yeah. Tar man den der relic-tingen. Det er det for. Silver coin gidder jeg ikke å ta, men jeg skal ha med den maten, fordi jeg holder på å sulte her. Alright, we did it. Vi har vært på skattejakt, og sånn, da har vi vært på skattejakt, funnet to sånne skip. Var det sånn nytt kart? Det er det gøy.
Men det var så kjedelig å lete etter den første, så jeg orker ikke. Å, en øy? Eller er det nytt kontinent? La oss se. Trykk på den. En village rett fram, faktisk. Ganske bra. En sånn skog. Der vi er, så er det jo ikke så mye skog. Da må man gå et litt stykke. Er det desert eller strand? Ser ut som en strand. Beach, ja. Backing beach. Det er ikke her jeg... Er jeg her igjen? Hvordan klarte jeg det? Jeg var sånn, ok, vi rett frem. Og så plutselig havner vi tilbake her. What? Nå trodde jeg vi fant en ny landsby. Jeg var sånn, yahoo! Men å finne landsby er jo også Minecraft-ting, ikke en Pixelmon-ting. Så jeg er fortsatt best. Som boss-tårn. It's a bird. Det er rart at bare kakuna har sånn glitch, sånn der. Skal vi se om vi får tatt den. Magical leaf. Oh no. Kom igjen. Let's go. Vi bruker tackle, og vi bruker syntesist. Nei, vent. Vi brukte ikke syntesist. Vi brukte den andre. Men nå har vi double healing. Let's go! Da bruker vi magical leaf. Hvis den klarer critical hit der, da skal den være for lov av sted. Nice. En gang til. Come on! Og, ja da! Ja da! We did it! Golden lens. Rare candy. No! Jeg kommer til å miste alt bare fordi... No! You... Bleep! En Lapras! What? Men hvordan skal jeg få de tingene? Det er jo borte for alltid. Men vi vant mot et sånt boss-pokémon, det er ganske nice. Vi må bare finne de tingene. Hvor kan det være? Ok, Lapras var ikke så sjelden som jeg trodde. What? Ørka fjæra. Da vil jeg ikke ha platinum, fordi det er sånn vi kan finne i hulu. Rare candy. Nice. Jeg liker at den følger pokeballen. Før så bare fløy den langt vekk, og du kunne ikke se hvor den ble av. Skal vi se. Ta ultraball. Vi prøver det vi har. Kom igjen. Come on. Come on now, Lapras. Det er én unna. Det er én unna. No. Ember? Nei. Nei. Å, no. Det her går ikke bra. Det går ikke bra. Hva skjer? Jo da, det gikk bra. Vi fikk den. Woho! Det så ikke ut som at det skulle gå. Skal vi gå for fighten? What? Den angriper oss. What? Gå vekk. Det er vekk. Det var ikke meningen å bruke hypnosis. De spawner. Nei, bra. Sånn, bruk opp de. Bare fordi vi får så mye nå. Det kan vi også finne i sånne huler. De begge broker free. Ok. Shaman, it's up to you. Ok, vi tar en leech seed som i stad. What? Jeg tror vi taper fighten her, faktisk. Jeg tror vi er så langt unna hjemme at vi... Ok. Så er det ikke lov å stikke av, eller? Jo, det gikk. Vi har ikke revive. bruk opp den her. Det kunne ha vært revive siden her, og jeg hadde bare gått. Det var jo en sånn i stad, og jeg bare gikk. I dag har vi fightet en sånn der legendary boss-pokémon. En Pidgey nå.
Riktig nok, men... oi. Jeg tror Charizard healer opp. Nice. Hvordan har jeg ikke møtt på Savannabime? Ah! Det var bare en liten flekk. Vent, var det ikke Savanna, kanskje? Jo, det var Savanna. Det var bare ekstremt lite Bime. Vel, vi fortsetter reisen i neste episode. Tusen takk for at du så på. Så ses vi neste gang. Ha det!